Prosjektet består i at vi har noen boligbrakker her på Andetangen, 7 stykker i tallet, og det er 360 rom, så nå er omsøkt til permanente rom. Vi har hatt midlertidig brukstillatelse på det tidligere. I den forbindelse så har de da krevet at de oppgraderer dette til TEK 10. Og for å få dette til så måtte vi da etterisolere yttervegg og skifte vindu. Utfordringen var jo det at vi måtte ha noe som var enkelt å montere og raskt å montere, og så måtte det ha en veldig god UV-verdi. Og det hadde jo det produktet vi valgte nå da. Og vi har prøvd det, og det fungerer. Glava veggplate 31. Den bygger lite, og det var jo avgjørende i dette prosjektet for at vi skulle gjennomføre det. Da, ned, da slapp vi å gjøre noe med taket. Skulle vi bygget mer ut, så hadde vi ikke, sikkert ikke gjennomført prosjektet. Da hadde det blitt for omfattende. Når det regner, så er det gjerne ekstremt. Og her oppe, spesielt som vi står nå, er det ekstreme værforhold. Og da var det viktig at vi kunne bruke noe som vi kunne montere fort og få lukket kjapt igjen, sånn at ikke vi fikk skader inn i bygget. Og det har fungert utmerket. Nå har vi termofotografert alle ytterveggene på det første bygget, og vi hadde ingen avvik i yttervegg. Det ser veldig bra ut. Ja, det er bra det med den luken på der. Det er veldig bra. Vi løser det på.